Esaias Solberg kjøper og selger brukte, antikke og nye smykker, og Oslos største skattkammer med et sjelden stort og variert utvalg. Hos oss finner du en mengde diamantsmykker i meget god kvalitet, i alle prisklasser, både nytt og brukt. Vi kan tilby et bredt sortiment av sølvgjenstander, antikke, brukte og nye, og ting man ikke finner mange andre steder. Vi selger også brukte premium brandklokker, overalt og med garanti. Vi har meget gode priser, og de brukte varene selges for inntil halv pris. For mer informasjon, se vår nettside esaias.no, eller besøk vår unike butikk i Kirkeristen i Oslo.